Hvis du noensinne har sunget med på Basket Case av Green Day, Pretty Fly for a White Guy med The Offspring eller All the Small Things med Blink 182, og elsket det, har du i praksis omfavnet selve starten på og selve storhetstida til poppunken. Og ære være deg for det! Og i denne episoden av Lars og Frode snakker om musikk, skal vi ta for oss denne sjangeren på den dypeste måten vi som podcast kan klare, så vil si helt på grunna, og presentere deg for tre pop-punk-låter hver som vi synes du skal høre. Og du, vi har vår første offisielle gjest. Dette blir bra. Takk for at du hører på oss, og jeg håper at du kan gå inn og gi oss noen stjerner og tilbakemelding der du hører på podcasten. Følg oss gjerne på Facebook og Instagram, der du finner oss med @LarsogFrode. Og til deg som blir litt frustrert av alt musikksnakket uten musikk. Vi har dessverre ikke mulighet til å spille musikken vi snakker om, men i hver episodebeskrivelse vil du finne en link til spillelista i Spotify og Tidal, der du kan høre musikken. Lars, i dag skal vi altså ta for oss pop-punk, og tre låter som vi synes folk bør få med seg for å kanskje skjønne sjangeren, eller få utvidet kunnskapen sin om den. Hva slags forhold har du til sjangeren? Jeg tror du har litt dårlig kjørtelitt her nemlig. I dag føler jeg meg litt nedpå, ja. Og det er ikke bare vanligvis, Frode, så er det bare vi to, men nå har vi jo på en måte med en slags ekspert. Og da blir jo kunnskapshøla mine enda tydeligere enn hvis vi to sitter og drodler, for vi kan jo ikke alltid så mye. Men vi skal jo ikke være, det er jo ikke vår jobb å være musikkeksperter, vi skal jo bare synse om våre følelser knyttet til det. Og som jeg sa rett før sendingen til dere, det er jo en sjanger som jeg har vokst litt på meg, sånn at nå skjønner jeg jo hva greia går i. Jeg er bare helt novise. Men jeg er på vei, og det er jo dette handler om. Sjekk ut noe nytt, og så viser det seg plutselig at du liker det. Vi ser frem til å dykke ned i sjangeren her, Lars. Og nå kommer vi til hovedretten, føler jeg allerede, før forretten, før desserten. Vi skal til gjesten vår. I august 22 så tikket det inn en e-post på interwebmaskinen vår fra et aktivt propagandamaskineri nede i Oslo, fra et band som ønsket oppmerksomhet. Og nå skal jeg være så ærlig som mulig. Jeg, Frode, har hatt gleden / sorgen av å stå på flere sider av en pressemelding fra band og artister gjennom årene. Først som arrangør som mottar pressemeldinger fra artister og agenter, deretter som musikkanmelder i samme situasjon, og fortsatt arrangør, deretter som arrangør, musikkanmelder og band som sender pressemelding. Og personlig så hater jeg alle aspekter og sider ved det, fordi pressemeldinger det er i utgangspunktet mas og støy. Men det er nødvendig mas og støy, og noen ganger trenger du aktivt å opplyse andre om ditt påståtte talent for å komme deg videre, og andre ganger trenger du å få andres mulige talent dyttet i trynet for å oppdage dem. Og da, i august 2022, så kom det en e-post fra et band som kalte seg for Two Minutes Hate. Jeg skal innrømme at det ikke var noe som jeg umiddelbart tenkte over, siden det har dukket opp en eller annen e-post til oss tidligere også, her i tomannsredaksjonen vår. Men det var tre ting som gjorde meg nysgjerrig med en gang, og det var 1. Benevnelsen av pop-punk, 2. Benevnelsen av Blink 182, og 3. med melodier som penetrerer hjernebarken. Og hvorfor stopper jeg opp her? Jo, fordi jeg har aldri sett en pressemelding som har nevnt de to første der, noe jeg synes var alldeles deilig. Og når noen frister med melodier som penetrerer hjernebarken, så får jeg trua meg en gang, for sånne melodier synes jeg er undervurdert og nedstakket. Og det er få som tør å si at de lager det. Hvorfor, det vet jeg ikke. Er det en kunstart, kanskje, å lage melodier som penetrerer hjernebarken? Ja, jeg tror det. Så da ble det en tur til Spotify. Resten er historie, for her sitter du samme vokalist, gitarist, låtskriver, Two Minutes Hate, og skal hjelpe oss med å pushe pop-punk til folket. Velkommen skal du være. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her med dere i dag. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Yes. Du, Sama, kan ikke du ta oss litt gjennom hvem Two Minutes Hate er, og hvordan dere startet, og hvorfor ble det dere? Ja, altså, vi er jo et pop-punk-band fra Oslo. Jeg og Helena har spilt litt sammen tidligere. Helena er bassisten. Vi spilte sammen i et band som heter Dad Said I Was an Accident for
12 år siden. Og ja. Det er bra, og så har jeg tusen takk. Så har jeg da brukt tiden frem til 2019 på å prøve å overbevise Helene om å komme tilbake igjen og lage mer musikk med meg. Og omsider så fikk jeg jo til det, og vi fikk med oss et par mennesker til. Og lager rett og slett musikk som vi har lyst til å høre på selv. Hvorfor 2 minutes hate? Fordi Lars minner meg på at det her, altså begrepet 2 minutes hate, det er jo fra 1984, George Orwell, boka. Og jeg har aldri lest den boka, men jeg begynte å lese boka på grunn av at vi snakket om det for en måneds tid siden, Lars. Så nå er jeg sånn halvårs inn i det. Og 2 minutes hate er jo en greie du ikke tenker har noe med liksom lystig pop-punk å gjøre. Det er en sånn, den store, store dystopieboka i litteraturhistorien som handler om ganske fæle ting. Hvorfor? Ja, nå skal du høre. Det som var tanken er liksom, ja, hvis man vet hva 2 minutes hate er, så er det jo liksom, ja, bare kjapp gjennomgang. Det er en event som blir liksom satt opp jevnlig, hvor folk blir liksom dratt ut av arbeidsplassen sin og skal sitte og se på en skjerm hvor de viser en sånn landsforræder da. Emmanuel Goldstein, tror jeg det er han heter. Mm. Og folk bare, altså de er så conditioned til å hate ham, så de bare, de klikker med en gang de ser fjeset hans, de kaster frukt og skriker og bare blacker ut totalt, ikke sant? Og altså, de fleste av dem vet jo nesten ikke hva de er sinte for, de vet bare at de hater ham. De har hørt at han er fæl, han er en fæl mann. Men det er ikke noe særlig mer tanke bak det enn det. Og det er litt det jeg føler at jeg gjør da. Jeg skriver sånn 2 minutter pluss min lange låter hvor jeg ranter om mennesker jeg er veldig sinna på. Og ingen som vet hvem faen disse menneskene er, men de er veldig sinna sammen med meg de 2 minuttene. Og så må jeg bare en liten korreksjon. Det var jo vår forrige gjest, Margareta, som er, hun er belest. Det var hun som dro det opp, og da sa jeg med en gang, ja, selvfølgelig, for den boka har jeg jo lest, selvfølgelig, det er jo der det kommer fra. Jeg hadde ikke koblet det i det hele tatt. Hun er bibliotekar og sånn, hun vet, hun er sånn ordentlig og kan sine bøker. Men, for jeg, apropos det, jeg gikk jo, jeg er jo ikke på Spotify, sånn som dere fra Møblert det, men jeg er på Tidal. Og der ligger 2 Minutes Hate inne som 2 band. Altså dere, 2 Minutes Hate. Så jeg har i dag gjort min borgerplikt, sendt en melding til Paul Honre Benson, som jobber i Tidal, og sagt at hei, her har jeg tips. Slå sammen de to, sånn at alle EP'er og singler kommer på samme artistnavnet. Så det kan hende at det skjer noe på det i Tidal. Jeg aner ikke hvordan sånt skjer, men det hadde i hvert fall skjedd at dere ligger som 2, og da tenkte jeg at 2 kan bli til 1, altså. Tusen takk, setter pris på det. Det visste jeg ikke, så det er kjempefint, takk. For du skjønner, jeg var i fjor da, som jeg var i Berlin og skulle se på Pearl Jam, og da var Paul der også, og da satt vi og drakk øl, og så ordnet han noe sånt på Tidal. En annen ting jeg hadde lagt merke til at det lå feil, og da husker jeg han satt og drakk øl og fiksa det. Ja, nå tror jeg skal være i orden. Ja, da var i orden faktisk, så da var det greit, så jeg tenkte at han er mannen å ta tak i. Kan han ordne litt sånn flere avspillinger og sånn, bare skru noe? Det kan jeg høre med. Litt 2 millioner avspillinger over natten, vet du ikke hva som skjedde? Ja, for Offspring vil jo ikke merke om det forsvinner et par millioner. Nei, så trekk ifra der og så sette inn 2 minutes hate. Ja, han er jo sånn doktor i noe sånn der kjernefysikk eller et eller annet, ikke sant? Så han har jo en dagjobb av han, som er ordentlig. Dere har jo allerede gitt ut en del musikk, og hva er liksom, kan du si litt om hvordan dere har blitt tatt imot, og hva slags framtidsplaner dere har? Ja, altså, vi er litt sånn overveldet av hvor hyggelige alle har vært. Det har vært så mye snille, hyggelige tilbakemeldinger, og så mye fint folk har å si. Så er jo norsk punk-miljøet er jo super varmt og inkluderende, så det hjelper jo på det også. Så det har vært kjempehyggelig. Og så driver vi har akkurat gitt ut vår andre EP nå i oktober, og driver nå og planlegger albuminnspilling, men det tar jo litt tid da. Åh,
Det likte jeg. Kan jeg som sitter litt på utsida av det utøvende musikkmiljøet spørre, for du sier punkmiljø, er det da punkmiljø i hele sin bredde, eller blir man sett litt ned på når man kommer som pop-punker, eller blir man sett opp på, eller er liksom hardcore-punkerne glad i pop-punkerne og motsatt og så videre? Sånn, i hvert fall i Oslo, og egentlig overalt vi har vært, så har det føltes som folk bare har tatt oss godt imot, og at det er veldig mye, ja, at det er kompis over hele linja, enten det er pop-punk eller hardcore, eller hva slags punk det er, så er liksom alle litt velkommen, og ja, man hjelper hverandre opp og frem. Nydelig. Sånn, hvorfor liksom, for din del av personlig sett, pop-punk, hva er ditt forhold til det fra før liksom? Hva har det begynt med liksom? Ja, pop-punk var liksom den første sjangeren som virkelig traff meg i hjertet. Jeg har jo alltid vært glad i musikk, men da jeg var sånn typ 12-13, så oppdaget jeg pop-punken, og det var liksom, det var alt jeg noensinne hadde ønsket meg det, i musikkform. Jeg var en superdeprimert drittunge, så, og mange på den alderen er jo det, men mange leter seg liksom litt frem til musikk som graver seg litt lenger ned i dritten, da, liksom, som man vil ha mer av det mørke og mer av det triste, mens jeg var helt motsatt. Pop-punk var liksom eskapisme for meg. Det var alt jeg hadde lyst til at livet mitt skulle være, bare å være glad og bare tulle og fjase og solskinn og good vibes hele veien. Det er noe med pop-punken som vi skal jo inn på det her senere når vi tar for oss låtene våre, men for meg i hvert fall er pop-punk akkurat sånn, det er noe som bare løfter opp når det er en dårlig stemning, sett på noe god pop-punk, og det er liksom bare, ah, fuck it, let's go, livet, ikke noe problem. Og så er det alltid, eller ofte litt sånn, mye humor, og litt sånn at det er litt... Det tar seg ikke selv så alvorlig som annen type punk kanskje gjør ofte. Og det skal vi, tror kanskje vi skal snakke litt om senere også. Men du da, Lars, ditt forhold til pop-punk, du sa litt om at det var litt sånn, kom litt sånn i de senere år, men hva tenkte du om det før da? Jeg har jo aldri vært så opptatt av å være den kuleste gutten i gata, men det er klart, når vi var litt sånn tøffe grønsjer her, så var jo den pop punken, kanskje litt sånn, jeg vet ikke, den var litt sånn kjedelig. Vi ville ikke leke med disse lystige pop-punkerne, det var ikke noe gøy. Men, så jeg må innrømme da, og det kom jeg inn på lista mi, det er jo først når mine helter i grønsjen drar fram diverse pop-punk-band fra 70-80-tallet som sine store inspirasjonskilder, at jeg bare, kanskje jeg må sjekke ut dette, kanskje jeg har vært litt krass. Og da dukket det jo opp sakte men sikkert, men så er det som sagt først de siste par årene som jeg har begynt å høre litt sånn ordentlig på det, og det er jo litt på grunn av deg og da, Frode, for du er jo glad i dette. Og så har det jo kommet en ny spennende punk-scene, kanskje ikke den er så ny heller, men det er bare det jeg har finnet inn de siste årene i Norge som jeg prøver å følge litt med på. Der er jo pop-punken absolutt en viktig del av det da, deriblant med gjesten vår og bandet der altså. Ja, herlig. Nå har vi sagt litt om hvor i hvert fall dere kommer fra, sånn sett. Men vi kan veldig sånn, raskt gå gjennom litt sånn facts om pop-punken, så vi får litt sånn følelse av hvordan det her startet og sånn. Pop-punk er jo, nå skal jeg bare ramse opp litt facts, en slags fusjon. Punk-rock, power-pop, popmusikk oppstod jo i grunnen på slutten av 70-tallet med Ramones, Buzzcocks, Undertones. Kombinert litt sånn aggressiv punk med melodiøs pop. Og så ble det liksom på en måte videreført av Descendants og Bad Religion på 80-tallet. Ingen av de bandene her kalles jo i sånn, altså det her er liksom det teite med sjangerbruken da. De blir jo ikke regnet som pop-punk. Jeg ville ha sagt Ramones, de driver med pop og de driver med punk. Inspirert av 60-tallet, 50-tallet. Jeg ville sagt Bad Religion, det snakket vi litt om i en tidligere episode, Lars.
det er jo liksom nok GT-punk, og det kan man jo si all punk, ikke sant? Så hvor er grensen der? Men altså, Bad Religion er jo popmelodier med punk i bakgrunnen, men de er liksom ikke det likevel. Men så var det jo 90-tallet da. Da ble det jo mainstream-suksess. Jeg nevnte Green Day, det startet jo der, 94 Basket Case, vil jeg si. Så var det Blink 182, det var Offspring, det var Sum 41, det var jo liksom, ja, som sagt, Dookie av Green Day 94. Ble spilt mye på MTV, radio, nådde ut til bredt publikum, og så ble det mer utover 2000-tallet, kom jo, ble det enda mer popifisert, går an å si, med Avril Lavigne, Fall Out Boy, Paramore, Simple Plan, og så ble det litt mer sånn emo-pop inni der, som jo jeg også er veldig glad i, og det liksom ble litt mer sausa sammen, og det er mere ting med det. Og jeg tror vi kan, hvis vi skal snakke om pop-punk, og hva som passer under det der, jeg vet ikke, altså, det er altså alt. Jeg tror det er valgfritt, det, rett og slett. Hvis det er punk og det er litt melodi, så er vi der. Og spesielt hvis det tekstene er ikke... Nei, vet du, nei, stopper der. Stopper der. Det er melodi. Er det popmusikken der, så er det poppunk. Men så kan man jo dele inn i alt mulig undersjangre med ditten og datten. Men det gidder vi ikke å gå inn i på i dag. Så... Nå skal vi komme i gang, for vi, det er jo sånn at vi teller jo ned, for dere som ikke har hørt på podcasten før, så teller vi ned fra 3 til 1. Om det er de beste eller ikke, det får dere noe stå for selv. Vi tar det bare sånn i den rekkefølgen vi ønsker, og vi begynner på 3, vi ender på 1. Lars skal få lov til å begynne, så skal Sama få komme nummer 2, og så tar jeg min liste, og så går vi til videre og så videre. Så, da får vi en liten sånn. Nummer 3. Lars. Og det var veldig gøy at du sa det med avgrensning av sjangeren, for jeg er fortsatt litt usikker på hva det er, hva sjangeren er, altså hvor langt kan jeg tyne det. Ja, rett før sending så var jeg faktisk, hadde jeg Olivia Rodrigo inne på lista mi. Ikke at hun er en pop-punk-artist, men den ene låta på den forrige plata, Good For You eller For You, et eller annet. For datteren min på 10 elsker Olivia Rodrigo, så vi satt og hørte på den, så tenkte jeg, faen, dette er jo poppunk på sitt beste. Hun datt dessverre ut, for vi tar det kort og enkelt. Starten av 90-tallet, satt og hørte på grønsjen, og så hørte vi jo på Offspring sin Ignition, er ikke den etter? Som kom i 1992. Den er nok litt hard. Jeg synes ikke det er en poppunk-plate, hvis jeg skal være helt ærlig, men så kom jo Smash oppfølgeren i 94, som da med Green Day og hele pakka. Og der har vi jo Self-Esteem. Det går jo ikke an å ikke like Self-Esteem når etter Lars Berg Holtan, født i 1979, er da 14-15 år, hører på litt sånn tøff rock, synes jeg selv. Og så kommer denne, og det er noe med, den trigger jo absolutt alt det jeg forbinder med sjangeren. Allsang, vræling, så fengende, og du har lyst til å bange og le og danse samtidig. Det er mulig at jeg ikke, at det er en litt snever tagning på sjangeren, men jeg bare digger det, og den Self-Esteem oppfyller alle mine kriterier til en deilig, deilig pop-punk-låt, og så håper jeg ekspertisen kan være litt enig, og så tror jeg ikke jeg trenger å prate så mye mer om den, for den tror jeg nok de aller, aller, aller fleste har hørt og har et forhold til. Ja, det er jo en ganske kjent låt, for å si det sånn. Litt! Ja, men det er ikke noe gærlig der, for det er jo en veldig bra låt. Og det er jo en klassiker i verden, og i hvert fall 90-tallet. Og det er mange låter som er veldig kjent fra 90-tallet, men hvis du skjærer det ned til rock da, som blir den bredere sjangeren, ja, en av de største låtene. Hva tenker du sammen om den låta? Der ser du nikke veldig. Dødsfet låt, en av favorittene mine, all time, fantastisk. Det er alltid bra stemning når Self-Esteem kommer på. Og videoen også, mesterverk, elsker den. Så skitten og ekkel. nå datt skuldrene mine ned, nå traff jeg på en måte blink, så da er i hvert fall 1 av 3 i boks. Check! Greit! Jeg leder meg tilbake her og hører på dere. Greit! Du må huske, det er punk, så det er ikke noen regler.
Nei, det er helt sant. Det er helt sant. Ingen som tar det her. Det er, altså, Lars, det er jo hele forutsetningen for podcasten her. Vi skal sitte og mene det vi vil, vi. Også får folk si det de sier. Vi har jo aldri påstått at det vi sier er rett eller korrekt eller noe som helst. Det, sånn er det bare. Nei, det var jo en veldig grei start da. Så samme, kanskje du kan gå videre med din nummer tre? Ja, da er det Headstone av Man Overboard. Veldig kul låt, synes jeg. Veldig fan av vokalharmoniene og liksom gang vocals, super catchy, rask låt. Ja, det er liksom litt sånn som jeg har lyst til å skrive musikk. Når har du oppdaget en låt der da? Har du noe kommet bare til deg sånn, ut av det blå, eller noe som har vært med deg sånn? Det her er jo fra 2011, ser jeg. Ja, jeg vil tro kanskje første gang jeg hørte den var kanskje rundt 2013-2014 eller noe sånt nå. Ja, har hørt en del på Man Overboard. Kanskje ikke liksom favorittbandet mitt of all time, men lager alltid sykt catchy låter. Veldig flinke til det. Jeg har juksa litt da. Eller jeg har ikke det, for vi har sagt det er ikke noen regler. Men jeg var jo litt sånn inne på at poppunk skal liksom være litt sånn at det er litt sånn lett på tå ikke nødvendigvis så djupt, men jeg har jo gått for en litt sånn politisk punkband da, fra Nederland. Jeg har gått for Intellectual med låta Soundtrack, som jeg elsker. Jeg elsker ofte mye ting når jeg er i podcasten her, og her er en av de tingene jeg elsker. Det er en låt fra 2013, og grunnen til at jeg digger det bandet, jeg har snakket om dem så vidt før på podcasten, det er at et av mine favorittband er Propagandi fra Canada. Og jeg har vært så heldig å ha sett dem en gang her i Trondheim, og da var Intellectual et av tre oppvarmingsband. Og jeg tenkte at det her er god punk. Det her er god pop-punk. Det her liker jeg. Så jeg gikk jo rett hjem og hørte på Propagandikonserten. Fantastisk, så sagt. Say no more. Helt nydelig. Men Intellectual ga meg fot. Så jeg gikk hjem, og så satte jeg på Perspectives and Objectives albumet fra 2013, og der er den første låta, Soundtrack. Og den handler jo om mye rart, og jeg skal ikke tolke teksten for mye, men det er en utrolig fengende låt som bare gir meg god feeling hver gang. Hooks, instrumentering, produksjon, alt. Og så selv om de er nederlandsk, så synes jeg de har noe artig vrier på hvordan de setter sammen tekstene sine. Det betyr ikke at at folk som ikke har det som førstespråk ikke kan få til det. Samme. Eller vet du, jeg regner med at det ikke er førstespråket ditt engelsk, for du har også noen snede vrier i tekstene dine. Det kan vi sikkert komme tilbake til. Men de er en veldig sånn ærlig band som sier det som det er på en måte. Og det kan jo ofte bli litt sånn, åh, så søtt. De mener det, ja. Åh, det var jo søtt. Og de er litt sånn, åh, det er noe søtt da. For de er veldig politisk korrekt. Men det er også, noen ganger så smeller det ordentlig. Og jeg skal klart å gjengitt akkurat den tekstlinja, men jeg har glemt det. Men det får vi ta en annen gang. Men her er et band som er fra Nijmegen. Du vet, nederlandsk. Mye vokaler inni der. Vegen, ja. Synes du var flink? Ja, takk. Jeg regner med det var helt feil. Og det ble startet i 2000. Trio. Og de har gitt ut masse platter og turnerer som bare det rundt omkring. Og er vel et av de fremste bandene i sin sjanger fra Nederland, vil jeg tro. Og skjønner at mitt når veldig bredt ut. Jeg synes det er litt sånn pussig at de ikke er større enn de er. Fordi det her er ordentlig, ordentlig bra musikk. Solid.
De har kommet ut album i år til meg, som er veldig bra. Så her er bare å støtte opp under. Jeg vet ikke om noen nok har noe forhold til Intellectual. Hva med pop-punk-kvinnen i rommet? Jeg har ikke hørt så mye på dem, men jeg, det må ha vært i år. Jeg så dem på Punk Rock Holiday. Så veldig gøy at du tok opp dem. Jeg er sånn, ja, det her høres fint ut. Hva, hvor har jeg det fra? Det var Punk Rock Holiday, ja. Mm. Så skal definitivt høre mer på dem. Ja, det synes jeg du skal gjøre. De var ikke at konserten var så ekstremt bra, for de var kanskje litt kjedelige, sånn, men jeg likte musikken veldig godt. Så jeg er jo aldri sånn at jeg sier at dere var ikke god på konsert, derfor ville jeg ikke høre musikken hvis musikken hørtes bra ut. Så for det kan jo skyldes mye rart. Og man kan jo være litt introvert selv når man spiller punk. Men det var egentlig ikke det. Bare, de er kanskje ikke så karismatisk, muligens. Jeg vet ikke. Ikke alle som får lov til å være det. Samme. Det er ikke alle som kan være som oss tre. Jeg tenkte jeg skulle gi det mest til gjesten, men vi kan godt bli med på det også. Da har vi trøsket oss gjennom tre låter. Jeg sliter fortsatt med lyden min, mens jeg regner med at det går bra for lytterne. Jeg håper det. Jeg håper det går bra for dere to andre også. Så får jeg sitte og slite meg gjennom min egen dårlige lyd. For nå skal vi til nummer to. Og nå ville jo kanskje noen tenkt dette sier han bare for å score plusspoeng hos gjesten. Og så sier jeg ja, litt det også. Litt det også. For etter at vi fikk denne e-posten i 2022, så måtte jeg inn og sjekke dette 2 Minutes Hate. Hva er dette for noe greier? Og så sier jeg ikke at dette den beste låta deres. Jeg sier ikke at det den dårligste heller, jeg bare sier at dette min første møte med 2 Minutes Hate, og den sitter sånn spikra, og det dels titel, og dels er så catchy fengene at det er jo helt sykt. Det er jo Cock Blocked by Tights. Og det, jeg antar at bak den titelen så ligger det, uten at, for jeg driver jo ikke med tekstanalyse, så jeg antar at det ligger noe sikkert litt vondt og sårt, eller ikke helt topp, gjemt da bak denne sukkersøte lykkepilla av en melodi, og det er jo det jeg synes er så jæklig fett her, at du får den der, du står og danser og bare er, jeg da blir veldig glad av å stå og hoppe og danse, men så ligger det nok noe litt dystrere og mørkere i bånd, og her synes jeg det er så terningkast 6 i utførelse. Sama, og dette vil jeg sagt selv om ikke du var til sted altså, jeg har kanskje gitt den 5 da hvis du ikke var her, men 6 nå, men nei, jeg mener det helt seriøst. Det er så catchy riff. Jeg synes starten er så deilig. Og det er jo som med self-esteem, da. Det er jo vrælerefreng. Altså, det her kan jeg brøle med. Og jeg har jo sendt et par meldinger og bedt dere om å komme dere til Sørlandet, og så har du sagt, ja, det må vi prøve å få til. Og da skal jeg stå og vræle med på både denne og resten. For dette synes jeg er, dette synes jeg er dritbra. Og så noterte jeg meg til slutt, for en fantastisk produksjon, altså for en stor og deilig og romslig lyd, og det må jeg si, det er ikke alltid jeg hører, så her har dere gjort noe veldig riktig, dere eller produsenten eller hvem, jeg har ikke peil hvem som skal få mest skryt for det, men det digger jeg, det er så stort og deilig og treffer meg så godt, så produksjon og låt prima, 2 Minutes Hate, Cock Blocked by Tights, det synes jeg hørte hjemme på en annen. Hva har du å si til ditt forslag? Nei, forsvar sammen. Ja, nei, jeg sier tusen takk. Det var veldig, veldig hyggelig. Du nevnte det med at det kanskje ligger noe litt sånn dystrere bak og sånt nå. På en måte. Det er litt sånn, jeg overtenker alt mulig, og legger veldig mye mer i situasjoner enn det som egentlig er der. Så det som er at tittelen på låta er det som rent objektivt skjedde, mens teksten, det er alt det som foregikk i hodet mitt. Ok. Men liksom, hvis jeg skal oppsummere det kort for noen, så er det jo det som skjedde at jeg ble kukeblokkert av en strømpebukse.
Jeg bare hadde veldig mange tanker. Det er et fantastisk god tagning på ting. Altså, nå, altså bare, jeg minns at det er en sånn sketch av Harald og Bård. Jeg synger det jeg ser, der han bare synger kontinuerlig det han ser. Og det er veldig bra å bare lage titlet. Er nøyaktig det som skjedde. Det skjedde, og så lager vi noe tekst som er... Den likte jeg veldig, veldig godt, altså. Fantastisk. Takk. Jeg må få lov til å følge opp her, at når du først skryter av bandet ditt, så det som slår meg, to ting som slår meg med bandet deres, det er flere ting enn det, men hvis jeg skal trekke fram noe, så er det ene sier at du har en utrolig god og distinkt stemme som skiller seg ut, og det er en spesiell måte å synge på som gjør at det blir en sånn, at du uttaler på en sånn unik måte som fanger meg med en gang. Først var jeg ikke helt sikker på, liker jeg det her? Og så gikk det 3 sekunder, ja, det her liker jeg. Og så er det her melodiene som setter seg så gærlig. Og det er jo det aller, aller viktigste når du lager musikk, synes nå er da. På et eller annet tidspunkt må det sette seg. Til dere setter det nesten før låta, eller stort sett før låta er ferdig. Og så blir det igjen. Og når du spiller pop-punk, da er det viktig da. Og der er det jo innertider. Så, og den låta her, dere har veldig mange gode låter, men jeg vil jo si at det er de aller, aller beste. Så det her følger jeg opp og sier ternekast 6 her også. Ternekast 12, altså. Det er fantastisk. Det var jeg snitt. Nå, altså, nå kan jeg dø, ja. Ikke gjør det før ferdig med lista, hvertfall, da, fordi at det blir så dårlig podcast. Og så kan vi bare benytte oss av dødsfallet ditt til å promotere inn og holde. Det er en plan. Men hvis du skal gi ternekast selv da, til din låta, hva hadde det blitt da? Oi, det er vanskelig, for jeg er veldig glad i den. Ja, ikke sant? Men da er den jo bra da. Oi, jeg må være litt selvdigger her og si 5. Ja, det er bra. Jeg liker det. Jeg liker det. Jeg er veldig fornøyd med den. Altså, den lille erfaringen jeg har med å skrive låta, at ofte er man veldig fornøyd med en gang med låta. Og så har det gått en stund, og så blir man sånn, jeg gjorde noe feil der, og det ble ikke helt der, og jeg vet ikke helt. Og så går det en stund til, og så blir det sånn, dasken, det her var jo ganske bra. Jeg tenker det er viktig at man lager musikk man selv hadde hatt lyst til å høre på. Jeg tenker det er vel det man burde sikte seg inn på. Helt enig. Ja. Åh, det er godt med noen kloke hoder her også. Ikke bare sånne surrete menn i 40-årene. Sama, da er det jo din tur da. Til å komme din andre plass. Ja, det er det jo. Og nå skler jeg ut litt. Jeg skal vi se. Da er det Audio Karate med Nintendo 89. Og den er en av mine all-time favorittlåter. Kanskje ikke sånn stereotypisk pop-punk, sånn som man tenker at pop-punk gjerne høres ut. Ja, kanskje litt grovere nesten, men det er samtidig veldig mye fint melodisk som skjer i den. Og den fikk jeg da på en samleseda av en venninne. Jeg tror kanskje det må ha vært 2004 eller noe sånt nå. Hun hadde vært i England og tatt med den til meg i julegave. Og det var en sånn MP3-CD, så det var 300 låter. Oh, yes. Det var 150 band med 2 låter av hver. Og der var da Audio Karate og egentlig en del andre band jeg også har forelsket meg veldig i. Men den låta der bare, det var som en liten revolusjon. For det var liksom, det var pop-punk, men det var ikke pop-punk sånn som jeg hadde hørt pop-punk før. Og jeg bare minner sånne MP3-CD-er. Det var en sånn åpenbaring å kunne ha 300 sanger på en CD. Det var helt sykt. Jeg må si, jeg har ikke hørt om Man Overboard. Jo, kanskje Man Overboard. Og ikke Audio Karate før. Jeg har et forhold til et band som heter Karate, bare. Eller Karate, da, som vi sier i Trøndelag. Ja. Det er et helt annet type band. Så Audio Karate, det kjente jeg ikke til, faktisk. Nei, og det er ikke så rart, for jeg tittet inn på Spotify-en deres, da jeg skulle bestemme meg for låter, og de har litt under 9000 månedlige følgere. Nei, lyttere. Ja. Og hvis du sammenligner med dere, som har 1700,
Så vil du si at det er et lite band? Når vi har hørt ja, om det? Altså, det er ikke et svært band. Nei, det er jo kanskje ikke det. Det er jo definitivt ikke vi. Nei, dere er kanskje ikke det. Antilectual har sånn 40 000, så at, hvis du skal sammenligne, jeg regner med at The Offspring har litt mer enn det. Jeg tror det, men altså, nå må ikke vi sette for høye forventninger til stakkars Offspring her. Nei, det kan jo bli kjedelig. De er jo litt hastings, ikke sant? Ja, og de får mye kjeft nå, for det har jo kommet noe sånn der, de sitter og spiller noe akustisk, og så synger den ikke så godt, og ikke sant, du vet jo hvordan det har blitt i dagens autotune, så skal jo alle synge perfekt. Han kunne jo ikke synge likevel, og så nå faller vi fra som fluer, vi som likte de på 90 og tidlig 2000-tallet, ikke sant? Ja. Jeg gleder meg jo litt, jeg har så vidt å høre gjennom de låtene du hadde på lista di, og jeg likte jo veldig godt, så jeg gleder meg til å høre mer på det. Og det her er jo noe vi synes er gøyest med podcasten her, å oppdage ny musikk som den andre har med kanskje, og forhåpentligvis synes andre er det samme. Så nå har du bidratt til det samme, så det er gøy. Men nå skyter jeg inn et sånt lite journalistspørsmål igjen bare, siden vi først har en gjest her, jeg håper det er lov. For du sa i start at du skriver jo musikk du selv liker å høre på, og så sier du at Oreo Karate er kanskje en litt grovere poppunk. Setter du deg ned og tenker jeg skal skrive en poppunklåt? Eller skriver du bare noe, og så blir det en poppunklåt? Eller kunne du plutselig kommet med en sånn, der ble jeg visesanger, gett! Fordi at jeg synes det er gøy å høre på viser. Inni hodet mitt så ser jeg liksom som regel alltid for meg at det kommer til å være en poppunklåt. Det er liksom bare det jeg alltid har gjort. Men av og til så kommer jeg på øving, og så er de litt sånn, ja, nei, men der får jeg litt sånn helt andre vibes da. Jeg bare, nei, men det var ikke det jeg tenkte, men det er kanskje det høres ut som da. Er det da en demokratisk prosess i å forme låta, eller kommer du med et ferdig, vær så god folkens, mine tre kjære bandkollegaer, denne sangen er perfekt, nå er det bare å spille den som jeg sier, og så er vi ferdig med det. Eller kommer de med innspill og sier at kanskje vi trekker den litt den veien eller den veien? Det er litt sånn, motvillig demokrati. Neida, jeg prøver så godt jeg kan å dele spaden på lekeplassen. Kan kanskje av og til være litt bestemt på hva jeg vil. Jeg kan leve om det heller. Så, men vi kommer som regel til en sånn noenlunde enighet, og til slutt så blir vi fornøyde. Det er av og til litt sånn krunglete vei dit. Det tror jeg er ganske vanlig. Ja, det er vel det i alle sammenhenger hvor flere mennesker som har meninger skal samarbeide. Men jeg tenker at den som vil mest, det er den som vinner gjennom til slutt. Så da er det ofte låtskriveren som har de klareste ideene om hva det skal bli. Tror du ikke det? Ja, det er litt sånn meg og trommisen. Vi to har sterke meninger i hver vår retning, og så prøver de to andre og liksom, ok, men hvordan kan vi fikse dette? Ok. Sånn at en av dere i hvert fall blir fornøyd. Ja. Det er kult. Det er banddynamikk, altså. Det er interessant. Hele veien. Og dere er fortsatt gode venner, håper jeg. Du og trommisen. Ja da, vi er gode venner. Vi kan krangle fra oss, og så kan vi le og tulle like etterpå. Men jeg tror det er sunt i stedet for at man sitter og tenker at ja, fy søren for en dyst som skal ha det sånn der, og nå kan ikke jeg si noe om det, for da er jeg teit. Jeg tenker, man får heller bare krangle det ut, og så får man finne ut av det. Så dere går ikke helt i Ramones-spora på akkurat den biten, der man jo vel ikke engang felt en tåre når kameraten dør etter 40 år? Ja, nei, nå er det ingen av som har dødd enda, så det er litt vanskelig å si. Neida. Neida, vi kommer godt overens fortsatt, altså. Det går an å ha uenigheter og fortsatt være glad i hverandre. Jeg skal ikke dra noen sammenligninger til Rolling Stones, men det er jo, jeg regner med at Mick Jagger og Keith Richards har kranglet litt for åpent kamera, for å si det sånn, at de ikke har gått og surmula i gangen hele veien, så at de fortsatt gir ut plata i en alder av 80 år. Så det er jo et mål da. 80 år, spiller poppunk i en alder av 80. Ja, er det lov? Eller er det en litt mer sånn ungdommelig
Jeg bare spør. Ja, men hvorfor skal Rolling Stones holde på? Det er jo det samme. Fordi jeg er gamle knerker, så de har liksom bare alltid vært der. Jeg tenker at alt spørs hvordan man gjør det, og ja, om man liksom, ja, om man gjør det av de riktige grunnene, og det blir bra, så hvorfor ikke lage poppunk når man er 80? Bare ikke bli et sånt, ikke spark hele bandet, bli bare du, finn et helt nytt band i en alder av 77 og turner verden rundt bare for penger. Da mister du, da trekker jeg tilbake sekseren på kokt Black by Tights. Nå altså ødelegger alle planene mine her. Jeg synes det er litt frekt. Altså til 25-åringer og så du på 77. Ja, ja, nei, jeg kommer ikke til å, kommer ikke til å merke det, folk. Tror du det? Nei, nei, det spørs. Nice, jeg vet vi bare må gå videre. Og da skal vi bare runde opp med min andre plass. Og det er The Bouncing Soul, som er låta Gone fra 2001. Det her, altså det er jo ikke et band jeg har sånn masse kunnskap om, men de er jo amerikanske, New Jersey startet 1989, og så ga de ut noen demo i 1990, kom det en EP 1993, og så liksom bygde de seg opp borti New Jersey der, og så ga de ut sitt første album, ja, når var det? Det var midten av 90-tallet en gang. Og så er den plata som den låta Gone er på How I Spent My Summer Vacation fra 2001. Og det tror jeg var en plate jeg fikk tilsendt for en anmeldelse, når jeg en gang skrev anmeldelser. Det var, den gang, det var en god tid da man bare fikk tilsendt musikk. Jeg sa, hør på det her og si hva du mener om det. Vær så god. Og jeg er jo, sånn for å gi litt kontekst for deg, så er jeg jo sånn fra elsker og fuzzpop, Weezer, den greia der. Og det her er jo, så for meg, når det er noe fuzzgitar og noe melodi, og litt sånn, går litt, gjerne litt fort, og så er jeg helt med. Og hvis det er litt sånn melankolsk klang i det, da er jeg i hvert fall med. Og Gone er en sånn type låt. Siste låta på nummer 13 på den platta der. Og resten av platta er bra, men den, liksom, den siste låta, det synes jeg er fantastisk, når siste låta er den beste. Det er ikke så vanlig lenger, tror jeg. At du liksom bare, setter den der. Det er jo ikke den mest strømma låta på platta, men det er den tredje mest, eller noe sånt. Og det er en sånn, ja, How I Spent My Summer Vacation er liksom litt sånn, er litt sånn den trigger-setningen for den følelsen av albumet og den sangen, fordi det er noe nostalgisk, noe tilbakeskuende, og jeg tror jeg har ikke satt meg inn i teksten, for jeg er jo ikke så opptatt av tekster, altså når jeg ikke merker meg hva teksten handler om. For når det er en ordentlig god tekst, så legger jeg merke til den, og hvis den er bare en, ja, en tekst, så glemmer jeg det. Men jeg tror den handler litt om at det var en dame som for, eller at han for, og ja, vi ble igjen der. Og jeg får en sånn ordentlig god følelse av den låta. Jeg hører den igjen nå, over 20 år senere, og tenker, herregud, bra låt altså. Skikkelig god låt. Og et godt refreng, som en god pop-punk-låt skal ha. Som bare setter seg. Og så får jeg fortsatt litt den nostalgiske følelsen. Selv om jeg følte på nostalgi da den kom ut, og jeg følte på nostalgi 20 år senere. Og det er, jeg synes det er en sånn god følelse å kjenne på. Så utover det så har Bouncing Souls, de har gitt ut plate i år, mener jeg, og jeg dratt med en låt på spillelista til en som følger med i episoden. Og veldig bra låt, som jeg likte fryktelig godt. Så det her bandet her er ikke så dumt også. Eller kanskje bare en single den har kommet med. Det er godt. Den heter for 10 Stories High. God låt. Sjekk ut. Her er en sånn klassisk amerikansk pop-punk-band som er sånn litt bakom de største, men som likevel er der. Og som er på en måte viktig, da, vil jeg sagt. Har dere hørt om dem? Har dere noen forhold til det? Nei. Jeg har hørt noe på dem, men ikke så veldig mye. Hovedsakelig er det to låter jeg egentlig har hørt på om og om igjen. Det er
Lamar Vannoy, for den var på helt i begynnelsen av filmen Ken Park, hvis dere har sett den. Oh, ja. Jeg var helt obsessed med den da jeg var kid, så jeg så den veldig mange ganger, og jeg synes alltid det var en fantastisk låt å starte med. Og så er det Gasoline, den er jeg også veldig glad i. Men den du kom med, jeg har ikke hørt noe på den før, jeg hørte på den nå i sted for å sjekke hva det var for noe. Og den var veldig ordentlig. Jeg fikk bare et sånt kjapt inntrykk, så jeg må høre mer på den senere. Men jeg liker det du sier med liksom litt sånn, ja, når det er litt sånn melankolsk, og du liksom føler nostalgien første gangen du hører den, liksom, når den gir deg følelsen. Ja. Det er noe veldig spesielt. God følelse. Det er litt sånn rart, egentlig. Men det er en god følelse. Og så har den litt sånn gang-bakgrunnsvokal, sånn kauke-lag, ikke sant? Ikke bestandig så glad i det. Det er noen sånne nye emo-band som har begynt med kauke-vokal hele tiden. Så at alle sammen synger samtidig, spesielt noen sånne engelske band som jeg har glemt noen det på. Og da ble jeg sånn, åh, dere har så bra låter, men det er ropinga hele tiden. Alle sammen. Det får ikke noe emosjonell connection til at det står fire stykker og synger det samme hele tiden. Det er en sånn I digress her nå, men det er noe med at gjengvokal, det må komme som forsterkelse på enkelte plasser, så at du får dynamikken bli rett, ellers blir det bare sånn flatt. Glem det. Du kan ikke bare ha gitarsolo hele tiden. Det er litt sånn samme greia. Lars, du har ingenting å si her. Regner jeg med. Nei, nå blir jeg avkledd. Nå er jeg naken her hjemme på Sørlandet, og bare så lar dere prate fra dere. Jeg måtte skru av kamera. Skrudde jeg av kamera? Kanskje bare snu om litt på hva slags målgruppe dere sikter dere inn på. Ja. Veldig usikker på hvilken målgruppe det blir, i så fall når Lars skal stå avkledd på kamera. Kan dere må få en OnlyFans i stedet. Ja. Altså, de som hadde betalt OnlyFans for å se meg stå naken foran kamera og prate om musikk, de syke revene, de tror jeg det kunne vært greit om noen med sånn tvangstrøye hadde bare kommet og plukket ut av samfunnet. Det. De finnes nok. Hva er sin smak? Det er finansiert videre podcasting. Kanskje du har fått noe studio, Lars? Kanskje du har fått en idé nå? Ja, The Naked Chef blir til The Naked Podcaster, og så... Ingen vet hva jeg har på meg under kamera nå, vet du. Nei, det er det vi frykter. Så, da går vi videre. Nummer 1. Og det dere ikke ser er at under kameralinja så har jeg en buzzcock. Det var en ganske fin overgang, synes jeg selv da. For nå skal jeg nemlig prate om buzzcocks. Beklager det der, altså. Buzzcocks, da er vi jo tilbake igjen i... Hvis du tviler på hvilken alderssegment vi ligger, så er det bare å se til Lars. Det er før pluss dad jokes. Men vi skal nå tilbake igjen til ikke den moderne pop-punken, men til noen av de som vel står i skriften, som blant Founding Fathers, holdt jeg på å si, eller starten av det. Buzzcocks startet i 76, hvis ikke jeg tar helt feil. Jeg er jo født i 79, så jeg begynte jo ikke å høre på de når jeg ble født, tvert imot. Det var jo først gjennom mine helter i Pearl Jam, spesielt den DVD-en som het Live at the Garden, som kom i 2003, som er en helt konsert, da de drar opp to av Buzzcocks-medlemmene, og spiller, de spiller ikke Buzzcocks-låter, det er det som er gøy. Han ene er med på Dead Moon-klassikeren Sonic Reducer, han andre er med på Baba O'Reilly, den av The Who-mesterverket. Men da sier jo Eddie Vedder det som er, hadde det ikke vært for Buzzcocks, så hadde jo ikke vi vært her. Og så begynte jeg å tenke sånn, og dette nå må folk huske på, da var vi i hvert fall for min del, lenge før strømmetjenester på musikk, så det var jo ikke bare sånn å løpe på nærmeste Tidal eller Spotify og finne ut av Buzzcocks, så da måtte jeg legge ned litt jobb, fant litt Buzzcocks. Og det mest kjente Buzzcocks-låta er jo Ever Fallen in Love with Someone, også kjent fra Shrek for eksempel.
Men det er jo ikke den jeg skal ta fram. Jeg skal ta fram Why Can't I Touch It, som er kanskje den minst typiske pop-punk-låta de har lagd, men som er så sinnssykt bra. Den kunne, når du setter den på, så tenker du, er det Stevie Wonder? Hva kommer her? Det er en basslinje som altså er det mest smektende, flytende smørre som renner ned i ganen din en søndag morgen. Det er baconfett, det er alt godt her i livet. Altså, den er så deilig, den basslinja. Og så bare rusler og går det. Og det som er litt kult er at den låta, Why Can't I Touch It, den pleier jo Pearl Jam da ofte å putte inn i for eksempel liveversjonen av Daughter, som de ofte drar ut en sånn liksom lang jam, der de putter inn andre låter midt i Daughter. Og da kommer ofte Why Can't I Touch It, og den har jeg alltid syntes er så fett når den dukker opp i en Pearl Jam-konsert, og derfor så har den låta en veldig stor stjerne hos meg. Den kom på en fabelaktig plate som heter Singles Going Steady i 1979, som egentlig er en sånn der compilation, altså en sånn samleplate, som ble sendt til USA for å gjøre de kjent i USA, Buzzcocks, og som senere ble gitt ut som en slags best of i England. Det er veldig gøy. Men uansett, Buzzcocks fortjener å bli sjekket ut, og høres jo litt annerledes ut enn dagens pop-punk anno 2023. Men da har vi liksom hver vår ende av skalaen. Buzzcocks, Ramones og de var liksom the old school. Så i dag har jeg også prøvd å være litt old school, og drar dette fram altså. Så håper jeg det er innenfor, selv om det er en litt lite pop-punkete låt, så er den jo altså så fengende at du blir jo gæren i huet. Ja, altså. Det her er den lengste pop-punk-låta jeg noensinne har sett på 6,5 minutter. Men en veldig bra låt. Dritbra! Jeg blir sånn... Ja, det er jo... Ja, du må jo få lov til å ha det med. Når jeg tenker på pop-punk, så tenker jeg jo ikke på det her, men samtidig er det jo ikke feil, selv om det er litt feil. Her tenker jeg... Bandene er pop-punk, ergo er katalogen pop-punk. Men sånn som Olivia Rodrigo, som jeg nevnte i sted, så tenkte jeg, hun er ikke pop-punk, men låta er pop-punk. Ergo, alt er pop-punk. Ja. Jeg har ikke noe argument imot, eller med, eller for. Du, Samma, hva du tenker? Ja, nå skal jeg være veldig ærlig og si at jeg har ikke hørt noe på Buzzcocks. Jeg har hørt om dem, men ikke hørt noe på dem. Jeg kan i hvert fall ikke huske liksom spesifikke låter. Så jeg har ikke egentlig så mye innspill om akkurat dem. Ja, bare gled seg da. At jeg, en mann av folket, har nå dratt opp noe av pop-punk-katten som pop-punk-dronninga må hjem og høre på. Denne dagen her blir bare bedre og bedre. Nei, men jeg gleder meg, ja, altså. Det er jo den klassiske Ever Fallen in Love som er mest inn til låta, så at, hvis du bare går inn og hører på den, så tenker du, åja, den har jeg hørt. Ja, den har jeg hørt, og jeg har sett på Shrek, og da har jeg hørt den også der, uten tvil. Ja, ikke sant. Du, men nå ble jeg sånn, Lars, når jeg hørte den låta, tenkte jeg, den har jeg ikke hørt før, den låta der. Den skal jeg høre mer på, for den var skikkelig kul. Det var, som du sier, litt sånn, det er ille produksjon da, til å... Et punkband fra 1979. Altså, jeg skulle gjerne sett han bassisten. Jeg ser for at det er huet hans, det går ennå. Det er sånn Nikolai Hengsle-huet. Det tror jeg bare går og går og går. Buzzcocks 931,000 månedlige lyttere, så de er litt større enn 2 Minutes 8, men ikke med mye. Har noe å strekke oss etter. Jeg tenker at her er mål. Her er mulig å nå. Ja, vi pikker dem praktisk tatt i rumpesprekken. Godt sagt. Men så må det si at de holder dessverre på ennå, og nå sier jeg dessverre, for det er jo faktisk ingen av de originale som er med. Han eldste som er med, det var han som kom med etter 2 år. Hvis du skjønner, ikke sant? Så det synes jeg er litt kleint når et band holder på den dag i dag, og så er ingen av The Founding Fathers. Altså, det er greit hvis alle har dødd, men når på en måte det bare har skjedd litt utskiftninger, og så står han... Så det er ikke, nå gjerne 980,000 månedlige lyttere, men ikke turner om 40 år der ingen av dere fire egentlig er med, men at det bare de som begynner 2020 tar navnet og turnerer, ikke gjør det. Men det her er jo drømmen til Gene Simmons, ikke, at noen andre bør overta.
så at han kan bare fortsette å spille, så kan familien, han tjener masse penger etter at han er død. Så hele lineagen han sikrer for en evig og alltid delen for øvrig uansett, så jeg vet ikke hva du skal ha mer penger for, Gene Simmons. The Offspring, for øvrig, der er det 17,6 millioner i månedlige lyttere. Så det, når jeg sier at det er mulig å nå 970 000 i forhold til The Offspring, ja, det mener jeg. 2 minutter sett, opp på Buscox-nivå. Det bør vi få til. Det må jo bare prøve. Ikke sant? Men samme, da er det din første plass i Nå er vi spent. Da er det The Wonder Years med All My Friends Are in Bar Bands. Og The Wonder Years er typ et av mine favorittband ever. Hvis jeg skal nevne liksom min favoritt låtskriver noensinne, så er det en delt plass mellom Supi fra The Wonder Years og Taylor Swift. Ja, fantastisk band, og jeg synes de gjør veldig mye kult som ikke jeg nødvendigvis har hørt så mange andre band gjøre. De, i hvert fall på flere av albumene deres, så har de liksom gjennomgående temaer, sånn rød tråd, det kan være en, ja, en linje eller noe som går igjen. Og for eksempel da på skal vi se, er det på samme? Ja, det er på samme skive som den låta er fra, The Upsides. Der har de da på slutten, altså aller siste låt, er en medley av alle låtene som har vært tidligere på skiva. Vet du hva? Nå lyver jeg. Unnskyld, det er neste skive etter det. Men uansett, jeg synes det er en fantastisk ting å gjøre når man får det til ordentlig, og det faktisk blir bra låt av det. Ja, fantastisk band, fantastiske tekster, og mye bra melodier. Så gikk de liksom fra å være et sånt veldig upbeat pop-punk-band, som hadde mye sånn liksom låter om kjipe ting, men med glade melodier og sånt nå, så har de gått over til liksom å dykke mer inn i, ja, det triste og det melankolske og, ja, desperasjon og mye mer mørke følelser, uten at det liksom, uten at jeg føler at de har blitt et helt annet band av den grunn, hvis det gir mening. Ja, ja. Så, ja. Det er noen band hvor jeg føler at de gjør den overgangen, og så blir det liksom noe helt annet. Mm. Mm. Jeg skjønner veldig godt hva du mener. Altså, det her er jo, faktisk et band som jeg har hørt litt på, og som jeg liker veldig godt, og ikke minst den type musikk, fordi at for meg er jo det her akkurat det her skjæringspunktet mellom pop-punk og emo-punk, da, kaller jeg det. Så et band er like godt, for eksempel Knucklepuck, er jo en sånn inni i den altså X Wonder Years som du snakket om, at han var litt mer gladere og sånn. Ja, det var din katt samme, ikke min, for jeg hørte noe mjauing nemlig. Prøver å få han til å bli stille nå. Men Wonder Years, det, der er vi i det som jeg synes er så spennende når, når en sjanger liksom sprer seg litt utover da, og tar nye steg og det innenfor samme bandet og omfavner litt sånn altså du går fra det litt sånn ungdomlige livet herlig til og sånn, her er det litt mer og det liksom det vises og høres i musikken, så jeg skjønner godt at det her er et favorittband samme. Du, Lars, har du noe forhold til bandet, du? Ja, nå skal du høre. Det var den gangen... Nei, overhovedet ikke, selvfølgelig. Aldri forstand. Jeg har jo sittet og... Jeg har faktisk sittet og snikikket... Nei, lyttet litt tidligere i dag, bare for å vite litt hva det var for noe. Og jeg må si, dette skal jeg høre mer på, bare så det er sagt. For dette likte jeg veldig godt, og det... Jeg satt og tenkte på det. Skal jeg snike inn i sånt? Er dette litt sånn emo-punkete spørsmål? Så det var så godt at du allerede har sagt, Frode, at dette begynner å nærme seg. For da tenkte jeg, ok, nå har jeg begynt å knekke litt sånne der pop-punk-koder. For dette tenkte jeg var litt mer i den der emo
delen av det. Og så ser jeg på internett at det plutselig er skilt ut som egen emo-punk eller noe, ja, men jeg går jo helt i surr, altså. Uansett, jeg likte veldig godt det jeg hørte på her, sånn at jeg skal høre mye, mye mer på det. Men anbefaler du første del av katalogen, siste del, eller bare hele Smerda? Hele, egentlig. Nå skal jeg være veldig ærlig og si at det aller siste albumet, det har ikke truffet meg helt enda. Jeg skal prøve å gå tilbake og høre mer på det igjen. Men jevnt over har de bare gitt ut banger etter banger gjennom hele diskografien. Så, så egentlig ville jeg bare sagt begynn fra begynnelsen og jobb deg utover. Det er ingenting som er bedre. Det, jeg synes det er litt sånn, jeg føler at det går sikkert an å dra noen linjer fra The Wonder Years tilbake i tid. Og jeg tenker noen ganger, vi tenker på Blink-182 for eksempel, da, som jo også er et slags utgangspunkt for bandet deres på et vis. Og det, man tenker på det som en sånn humoristisk og med artig tekst, litt sånn barnslige ting som foregår. Men jeg synes ofte i Blink-182 så er det en melankoli og en litt sånn større spørsmål som tas opp som du kanskje ikke helt får med deg oppe det hele. Og spesielt når du hører på det siste albumet av meg, så når de har blitt voksne menn og man tar tak i litt sånn tunge ting som de har gått gjennom. Men også tidligere, til jeg med på når de startet ut der og slo gjennom, så er det noe melodisk melankoli der som jeg hører litt i The Wonder Years på en måte. Så det er allerede en connection der. Og Green Day har jo selvsagt vært innom litt eller sånne ting med balladene sine og sånne ting, men de er jo ikke der, føler jeg. De har ikke den type emosjonell dybde, hvis det går an å si det. Bare for å prøve å dra noen linjer til andre av dem. Det var en fin nummer en samme. Det var sånn, og nå tror jeg vi alle lærte litt. Ja. Så går jeg med å si det sånn. Lars så nikker av full. Nikker veldig. Ok, da må jeg bare dra det i en helt annen retning da. Så sagt. Og jeg kan ikke snakke om pop-punk uten å dra fram et av mine favorittband gjennom alle tider. Nerf Herder. Hvis man ikke vet hvem Nerf Herder er, har man noensinne sett Buffy the Vampire Slayer? Ja, det er dem som har kjenningslåta der, som går under. Mitt møte med Nerf Herder var på grunn av Buffy. Jeg var stor Buffy-fan. Jeg er det fortsatt, for øvrig. Og jeg tenkte, og jeg hørte den låta, så jeg det navnet, Nerf Herder, Theme by. Jeg tenkte, dasken her er kult. For den låta jeg var så, den var liksom så melodi, det var jo ikke en sang på en måte, det var en vokalløs sang. Så, men den traff meg så gærlig, for den var akkurat sånn i det sporet jeg likte, og her var det på slutten av 90-tallet, da jeg var ordentlig inne i Weezer og den type ting. Og Nerf Herder var jo kanskje mer beslektet med, og gjorde en mer sånn Weezer-glede til å begynne med, når de kom ut med første albumet sitt i 1996. Og de fikk en sånn forholdsvis stor hit borte i USA, for de er jo selvsagt amerikansk, Donna i Santa Barbara i 1994. Og da hadde de en låt som het Van Halen. Van Halen er et av mine andre favorittband fra ungdomstida, så for meg var det sånn toppers, og så tok de opp litt sånn morsomme ting med det bandet. De fikk som sagt en liten hit der. Og Nerf Herder er jo et ganske humoristisk band. Jeg vil si 85% humoristisk, om ikke litt lavere, men på en utrolig fangende måte. Så 25 år senere så er det sånn, når jeg hører låtene til Nerf Herder, så det her er så bra, jeg blir ikke lei av de melodiene, for det er så kvikt, det er så oppfinnsomt, det er så smart, og ikke minst så godt skrevet melodier med melodilinjer og flerstemmig bakgrunnsvokal og hele den greia som bare går, trekker alle sporene tilbake til 60-tallet. Det er liksom doo-wop, og det er liksom hele den, det er også humørfylt da. Jeg synes det er så synd at band som føler de trenger å bringe litt humor og humør inn i musikken sin, på en måte ikke
blir tatt seriøst, for jeg føler de ikke blir helt tatt seriøst, selv om de blir tatt seriøst for dem som liker det, så sagt, og dem som er litt mer inni det. Fordi at det handler om å ikke ta det så seriøst, og her er tekster fra alt mulig, fra de har noen ordentlig grove, altså, teite, barnslige greier fra rundt 2000, altså årtusenskiftet der, som man ikke ville ha godtatt i vår tid, på en måte. Som akkurat var på kanten, litt sånn American Pie-aktig. Du tenker det var en tida der, ikke sant? Da alt var litt sånn, litt randy. Det har ikke funket i dag, men melodien står seg fortsatt. Men det her er bare en liten del av de låtene da, som har sånne tekster. Ellers handler det mye om å dra på bar, eller være ungkar, eller... også ikke minst geek-kultur. De kaller seg også et geek-rockband. Det er veldig sånn geeks. Hele greia er geeks som spiller punk-rock, på en måte. Og som er vokst opp på Van Halen, heavy metal, Pantera. Har en sang som heter Pantera Fans in Love, for eksempel. Og som hyller den type musikk, men med sin type musikk. Og jeg synes det var så vanskelig å velge låt. Jeg har valgt Welcome to My World fra albumet American Cheese fra 2002. Og, oi, der står min plate. Her har jeg LP-plata foran meg, for dere som ser på video. Uåpnet. Kjøtt som i osteskive, coveret. Her er det 12 deilige låter. Vi har åpningslåta Welcome to My World, som jeg har valgt. Fordi den er beste eksempelet på humor, og at det er fengende som bare... og du har låter som High Five Anxiety, New Wave Girl, den største låten deres sånn på etter 2000, Mr. Spock, som handler om en dame som har så store krav at hun, til mannfolk, at hun heller vil ha Mr. Spock fra Star Trek, for at han er jo litt sånn overmenneskelig. Tar tak i det der. Du har en hyllest til Jenna Bush, altså til George Bush Jr. For at Gud han vet. Ja. Et knallalbum som ble reissued i fjor, som jeg da kjøpte direkte fra bandet. Jeg tenkte, nei, jeg må ha med andre låt. Jeg må ha med Hotel California. Jeg må ha med Mr. Spock, så folk skjønner. Jeg må ha med The Sportsman Bar, som er en fantastisk hyllest til den lokale sportsbaren i Santa Barbara, der de til og med spilte inn videoen i sin tid. Og det er amatørmessig, og det ser teit ut, men det er kjempegøy. Og de er litt sånn awkward og hele greia. Jeg elsker Nerdfurter, for det er for folk som bare elsker musikk. Og jeg har snakket masse om det bandet. Nå måtte jeg få det ut. De ga til meg ut i plate i 2016, det er det siste de ga ut sånn, av album, som heter For Rockingham. Her ga det terningkast 6, så sagt, en av de siste anmeldelsene jeg har skrevet, fordi jeg orsker ikke å skrive flere anmeldelser, men den måtte jeg skrive noe på. Jeg er kanskje ikke terningkast 6, det er kanskje terningkast 5, men det var så herlig å få et sånn album på en slags slutten av karrieren, men de fortsetter å turnere. Og så må jeg få en Perry Grip. Det selve monster-låtskriveren bak her, han har gjort en karriere som en sånn jingle-maker. Jeg har snakket om Nerdfurter før da, i podcasten her, så jeg har snakket om han også før. Han skriver så fengende låter at han bare først begynte med å lage parodier på jingles, som ble så populært at han begynte å skrive ordentlige jingles og sånne reklamelåter, og så begynte han å lage barnemusikk. For han har en sånn svær YouTube-kanal som unger brukte å gå inn og se på, og elsket musikken. Så da skjønner du, det her er fengende musikk. Og det er karrieren hans egentlig, å lage barnemusikk og være Nerdfurter. Takk for meg. Det er gøy. Det er gøy. Nei, altså Frode, du er så god når du blir engasjert, og du blir engasjert når du prater om band som ligger hjertet ditt nært, og da er det inn- og utpust. Nå tenkte jeg, husker jeg nå å trekke pusten og bli en blå, nå må jeg følge med her. Dette er bra, altså, Nerdfurter, det er ingen tvil om at det er ditt hjerte nært, og du selger det, altså du er, jeg har sagt det før, Frode,
Du burde stått på sånn handelens da på hjørnet. Jaha, tar du med den her, tar du med denne saksen, den kan klippe gjennom metall, den kan klippe plast, den kan klippe alt, og kjøper du innom 2 timer, får du med den her også. Og du hadde hele Trondheim hadde gått rundt med all verdens drit, fordi han selgeren på hjørnet hadde pushet det på dem. Du er god. Da må jeg ha en liten kommentar der. Det hadde jo ikke gått, for jeg hadde jo ikke vært engasjert i produktet jeg skulle selge. Jeg hadde jo bare her. Jeg må ha noe som jeg er engasjert i, og som jeg er glad i. Unnskyld, jeg bare måtte snike inn, for nå ser jeg bakgrunnen deres. Frode sitter der med Nerf Herder, Helmet ser jeg, du sitter med Sum 41, jeg ser Duki. Men hvis noen av de som ser oss på YouTube er litt interessert i fiske, så har jeg masse, jeg har noen fluer, jeg har noen lodd, jeg har en del scener. Det er forskjell på folk, det vil jeg si, og takk for meg her fra Sørlandet. Nydelig, nydelig. Jeg vil gjerne høre det samme. Har du noen forhold til Nerf Herder, eller er det første gangen du hører om det? Jeg har ikke hørt noe på dem. Jeg hørte på låta du la i listen din. Det er jo mega catchy, som du sier. Så jeg må definitivt sjekke ut mer, og jeg liker også at det er liksom... Det er barnslig, det er upretensiøst. Det er bare moro, liksom. Ja. Så det er kjempegøy. Det er det altså. Nå har jeg sagt nok, så jeg kan jo ikke si noe mer, egentlig. Men det er liksom, det er et eller annet med å gå ta det for det er, da. Og det er liksom morsomme tekster som er upretensiøse, men som er gjort med alvor, hvis du skjønner. Det er ikke sånn bare for at skal finne på noe. Det er liksom, det er smart i sin teithet, og det er jo den beste teitheten, når man kan være teit og være smart samtidig. Nå har vi kommet oss gjennom hele sulamitten her. Men jeg slet litt med, altså, det var jo flere låter jeg skulle gjerne hatt med, men de har jo ikke liksom, snakket om de store bandene egentlig, utenom Offspring her, da, som kom på lista. Og for min del, så jeg ville liksom ha med noen låter som var som ikke var opplagt, da. Det var ikke noe sånn, det var ikke noe sånn for å rakne på Offspring her, Lars, i det hele tatt. Men hvis jeg skulle liksom ha tatt med en låt, så ville jeg ha tatt med Wendy Clear og Blink 182. For jeg elsker den låta. Den har den melankolien jeg snakket om, den har, men likevel har den farta, melodien, hele greia. Og det var min ene bobler som jeg liksom tenkte jeg skulle nevne. Men altså, låta er så bra, og det minner meg så gærlig om sommer og sol og jobbe i brød sommerland. Og kjefte på kids som står og selger burger og pommes frites. Det er en vibe, definitivt. Det er en kjempelåt, da. Fantastisk. Ja. Ja. Det var faktisk Wendy Clear var faktisk et bandnavn vi vurderte på et tidspunkt, men det var noen andre som hadde det allerede, så ja, ikke det. Det er jo andre band som heter Two Minutes Hate også, men de har mellomrom. Er noen andre her i redaksjonen og gjest som har noen bobler eller noen låter de ville ha tatt fram som de ikke har tatt på noen liste? Lars? På vegne av resten av redaksjonen så vil jeg bare minne min medredaksjonelle aktør Frode om at vi har vært ganske harde mot noen av våre lyttere som ikke evner å bare ha 3 låter når vi ber om tema, så jeg har dermed holdt meg til de 3. Det er bare mitt lille ydmyke innspill fra Sørlandet. Ah, ja, det er definitivt derfor. Ikke fordi jeg ikke aner noen ting om sjangeren eller noen ting, det er bare fordi at vi er... Hei Erlend, det er deg jeg tenker på, at du får alltid kjeft for at du gir oss 30. Ja. Men det er forskjell på 30 og 5. Så det er sagt. Det går an liksom å liksom justere seg litt. Men jeg skjønner jo, det som er så vanskelig med å lage liste, og som du fikk kjenne på, sammen, det er å begrense seg og liksom plukke ut. Det er så vondt. For det er det som du skal ha hatt med. Ja, det er det. Og ja, jeg vil gjerne trekke frem et par, hvis jeg får lov. Ja, gjerne. Ja. Da er det Winona Fyder med You Look Like a Drunk Phoebe Bridgers, som bare er en fantastisk låt. Jeg oppdaget den ganske nylig via en podcast som heter Feeling This, som bare er sånn pop-punk-podcast. Ja,
veldig, veldig kult band. Har ikke fått gjort noe dypdykk enda, men elsker den låta. Så anbefaler absolutt den. Og så det Jackson, You Are Dying av Picture Us Tiny. Som, altså, de, altså, han lager så kule, catchy låter, treffer hver gang. Det liker vi. Ja, og akkurat den låta der, den treffer litt ekstra, for ja, jeg vet ikke, synger liksom om å ja, ikke ha det så bra, og å prøve å bli bedre. Altså, er det ikke noe herlig med det å synge om det vonde ting, men likevel gjøre det på en fengende måte? Det synes jeg, det er jo det Taylor Swift gjør så bra, for å si det sånn. Mhm. Absolutt. Mm-hmm. Kan ikke prate om Taylor Swift, for da stopper det ikke. Nei, det greit. Det får vi ta en spesialepisode, da vet vi når vi skal gå gjennom diskografien til Taylor Swift, hvem vi skal ha med som gjest da. Vi må jo ha med litt fra lytterne, hva de har sagt. Jeg ser jo at Erlend Lånke Solbu, som vi ser rundt lag, fra Antelam Front, har skrevet inn Green Day, One of My Lies fra Kerplunk, plata han ga ut før Dukki. Han sier pop-punk perfeksjon i boka mi. Det har han vel rett i. Altså, du kan hjelpe meg her, Lars, hvis du ikke er bare snakker hele tiden, men nevnte Erlend, han sier jo, her er interessant, Jimmy Eat World med The Middle. Og da, den er interessant, fordi jeg da Jimmy Eat World pop-punk, mener jeg. Eller er det noe annet? For dem er jo i en sånn skjæringspunkt mellom alt mulig rart, emo, power-pop, litt rann punk av og til, og jeg kan ikke gi en feil, men jeg har aldri tenkt på dem som pop-punk. Noen innspill der? Ser du, jeg er blank, gutte, men jeg er jo biologisk utdannet, og det er jo menneske som har et behov for å sette alt i system, ikke sant? Det er jo ikke musikken i seg selv som har lyst til å bli satt i en bås, så jeg tenker jo bare at det er litt kunstige skillelinjer, men jeg er helt enig med deg, så lenge vi har laget alle disse sjangerene, undersjangerene og ditt og datt, så må vi jo prøve å treffe riktig, men kan vi ikke ta det med? Men jeg følger resonemanget ditt, Frode, for det er utrolig vanskelig, da. Fordi at det er liksom motsatte av det du kom med, at fordi at bandene er definert som pop-punk, så er også låta det. Men her er motsatt. Her er låta en litt sånn pop-punk-aktig låt, som er en av de raske melodiene. Altså, Jimmy Eat World er alltid melodisk, men det er en litt sånn typisk, mest pop-punka låta av dem, kanskje. Men de er jo ikke et pop-punk-band. Så hvem har mest rett? Begge. Så vi godtar det. Green Day, Pulling Teeth, sier noe også. Og så har vi jo, da nevnte The Undertones, Teenage Kicks. En fantastisk låt, som er da veldig tidlig pop-punk. Ja, det var faktisk aller første låta jeg lærte meg å spille. Det var riktig nok på bass. Men veldig, veldig glad i den låta. Den er inne i hjertet. Den kan jeg forstå er en sånn god låt å starte med, for den er liksom samme greie som går og går og går. Konstant. Veldig enkelt inn, men gjør det den skal. Ja, det er veldig, veldig interessant låt egentlig, for det er så banal, men likevel så effektiv og kul og fengende og hele greia. Det er nesten ikke å forstå at den er så bra som den er, for den er så basic på en måte, men det er kanskje det som gjør det da. Ja, men hør nå, Erik Ellis har slengt oss et lite knippe, og jeg kan jo, har ikke hørt om noen av disse, så jeg bare slenger ut her, Chicks Dig It med Seacom Beach. Seacom Beach. Altså, Sama var med en gang på The Queers med Cut It Dude, eller Dude, Screeching Weasel med Peter Brady, All med Breaking Up og Limp med Tomorrow. Alt for mange selvfølgelig, men vi slenger inn.
Så kom jo Håkon Halvorsen, min venn i Halden. Han slenger jo fram, og disse er jo bra, disse er fanene, Lucky Malice med låta Magnetic. Jeg sitter jo i dag med en Guttemia-caps, det kan jeg finne på å gjøre ganske ofte. Jeg var på Guttemia 20 år, som jeg har fortalt om, og da spilte jo Lucky Malice. Det var jo strålende for et deilig punk på punk orkester, altså. Og me like. Så er vi ned på Stian Bø, og han kan jo dette, vet du, det er det. Det er derfor jeg prøvde å holde meg litt unna, Frode, for da, vi liker poppunk. Kan skal dette også skilles inn i skateboard og andre undergrupperinger, om det er fremskrittsmiddel eller annet relevant, powerpop og så videre, ikke sant? Så da kan dere, dere kunne hatt en sånn poppunk-nerd-spesial, en sånn der ettersending, ikke sant? Men han drar fram, og disse har jeg faktisk hørt om, The Yum Yums med Can I Come Over? Eller de svenske søskenbarna i Brainpool. Baby, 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 I love you. Så der, Frode, blåste jeg gjennom resten, altså. Og så ser jeg det at mitt lærret å bleke innen poppunken er, altså, det er så stort tema. Altså, det er mye større enn jeg trodde. Dette er jo kjempegøy, og jeg gleder meg masse. For etter å ha hørt gjennom spillelista vår noen ganger, så vil jo title begynne å si... Du hørte på dette, så kanskje du også liker denne og denne og den. Til slutt så sitter jeg ned i kaninhølet som bare står poppunk på, og så begynner jeg vel etter hvert å høre på Taylor Swift, og så er løpet kjørt, så da er vi der. Du har tatt hele inngangen. Ja, det er herlig. Jeg håper jo du som hører på har fått litt mer innblikk i poppunk, og at du liksom får en sånn følelse av, ja, det her er kanskje litt mer enn jeg tenkte, kanskje det er litt mer enn Green Day og Blink 182. Jeg vil jo påstå at det er det. Vi skal avslutte, men først, Sama, tusen takk for at du ville være med oss. Det var en ære å ha deg med. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var veldig, veldig hyggelig. Hatt det kjempegøy. Så bra. Ja, det har jeg også. Jeg har vært med. Det gir en stigning i programmet, Frodo, ikke bare se deg på skjermen, jeg må si det. Altså, det gir en egen energi, og det er ikke tull. Altså, det er helt fantastisk. Tusen takk for i dag. Vi høres om 14 dager kanskje, Lars. Vi høres om 14 dager kanskje, Frode.